Today's words of wisdom, alive in unity with God, will be presented in Norwegian and English with subtitles in Arabic, Olaxis or Vietnamese, Chinese, Croatian, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Urdu and Turkish. Norge er et enormt vakkert land med robuste fjell, fortryllende skoger, elver, innsjøer, isbreer og fossefall. Vestkysten av Norges fjorder, som er lange og trange små bukter av sjøen mellom to bratte skråninger, er det mest unike kunstverket fra skapningens mester. Dette er et land som er skreddersydd for naturelskere. Det er så mange flotte måter å bruke tiden på utendørs, fotturer, sykling, klatring, padling og å se på dyrelivet. I løpet av sommeren er det veldig mange timer med lys som gir nordmenn mulighet til å nyte mange timer utendørs. Den 2. juni 1999 møtte høyeste mester Qinghai de vidunderlige menneskene i Norge på sin 15. stopp av sin europeiske turné. Under sin tale i konserthuset roste høyeste mester Qinghai alt det som Norge har utrettet, og tilbød dem et viktig bidrag til opprettholdelse av livet, åndelig føde. Vær med oss og se på forelesningen kalt «Et liv i enhet med Gud», gitt av høyeste mester Qinghai i Oslo i Norge 2. juni 1999. Er det mulig å frigjøre en person fra sykdommer som har forbindelse med tilknytning til urene, onde ånder gjennom en eksorsisme? Is it possible to free a person from diseases caused by attachment to impure evil spirits by an exorcism? Yeah, the church can do that sometimes, but sometimes it's only temporarily. Ja, kirken kan gjøre det noen ganger, men noen ganger er det bare midlertidig. The real freedom comes when you are yourself awakened, and God within you will free you. Men den virkelige forløsningen kommer først når du selv våkner opp og Gud frigjør deg. Hva betyr det å bli opplyst, og hvordan kan man vise at man, hvordan kan man bevise at man er opplyst? Mulig oversettelsen skal være, hvordan kan du bevise at du er? What does it mean to be enlightened? How can you prove that you are enlightened? I cannot prove that I am enlightened, perhaps, but I can prove that you will be enlightened, and you will know it. Jeg kan ikke bevise at jeg er opplyst, men jeg kan bevise at du vil bli opplyst, og du vil vite om det. Kan man ha en ordentlig meditasjon når man ikke er vegetarianer? Is it possible to have a proper meditation if you're not a vegetarian? You can learn something from us if you don't want to be a vegetarian, or if you think you cannot keep the vegetarian diet, half meditation, and it also helps you in many ways. But if you want to go back to the Most High, become one with God, the less burden, the better, the quicker. And all these animals' energy will hinder us, will drag us down and bind us more in the physical atmosphere, and it's difficult for us to climb higher than a certain level of enlightenment. Det er mulig å ha nytte av å meditere selv om du ikke, altså etter vår metode, selv om du ikke er helt vegetarianer, enten det nå er at du har problemer med å holde deg
helt strengt til en vegetarisk diet. Men la oss si, hvis du da skal få en sånn halvmeditasjon, så vil du ikke kunne nå opp til de høyeste forståelsen og nærheten til Gud, for denne byrden som du får fra energien av de dyrene du spiser, den bringer deg ned igjen mot din fysiske virkeligheten. Some of the diseases related to meat consumption. Cured meats and fish increase leukemia risk in children. Antibiotic-resistant superbug infections from a strain of Staphylococcus aureus, blue tongue disease, E. coli, Salmonella, bird flu, mad cow disease, or Creutzfeldt-Jakob disease, 90% of the population at risk. Pig's disease, or PMWS, listeriosis, shellfish poisoning, preeclampsia, campylobacter, Clostridium difficile, diseases hidden in healthier pairing livestock. Some of the costs of meat eating. Infertility. Eating just one serving of meat per day increases the risk of women's infertility by 32%, with additional meat consumption increasing the risk. Heart disease. Over 17 million lives lost globally each year. Cost of cardiovascular disease is at least $1 trillion a year. Cancer. Over 1 million new colon cancer patients diagnosed each year. More than 600,000 colon cancer-related mortalities annually. In the United States alone, colon cancer treatment costs about $6.5 billion. Millions of people are newly diagnosed with other meat-related cancers every year. Diabetes. 246 million people are affected worldwide. An estimated $174 billion spent each year on treatment in just the United States. Obesity. Worldwide, 1.6 billion adults are overweight, with 400 million more who are obese. Costs $93 billion each year for medical expenses in the United States alone. At least 2.6 million people die annually from problems related to being overweight or obese. Environmental. Use up to 70% of clean water. Pollute most of the water bodies. Deforest the lungs of the earth. Uses up to 43% of the world's cereal. Uses up to 85% of the world's soy. Cause world hunger and wars. 80% cause of global warming. Plus more. Some of the costs of milk consumption. Bacterial microbes, pesticides and enzymes found in cheese derived from the inner stomach linings of other animals. Up to 80% of the calories in cheese are from pure fat. Breast, prostate and testicular cancer from hormones present in milk. Listeria and Crohn's disease. Hormones and saturated fat leads to osteoporosis, obesity, diabetes and heart disease. Linked to higher incidences of multiple sclerosis. Classified as a major allergen. Lactose intolerance, plus more. Hvordan kan Guanyin være den supreme teknikk når mange andre også sier at deres metode best? How can Guanyin be the supreme technique when many others also say that their method is best? Well, you can trust your own instinct. Vel, du kan stole på ditt eget instinkt. Depends on the level of your understanding, you will find this method or another suitable to you. Avhengig av ditt nivå, det nivå du forstår dette på, så vil du finne denne metoden nyttig eller en annen som passer deg bedre. And if you're not sure, you can pray to God to give you intuition so that you know which one is better for you. Og hvis du ikke sikker, så kan du jo be til Gud og be om å få den intuisjonen som gjør at du kan vite hvilken som bedre for deg. I livet, når det kommer to dører, to veier foran deg, hvordan vet du hvilken du skal velge, hvilken som riktig for deg? In your life, when you meet two doors, two ways, how do you know which one to choose, which one is the right one for you? Then you have to meditate on it. You have to quiet down and ask yourself, and ask God within you, which way is the right one. Da må du meditere, da må du
henvende deg til Gud inni deg og finne ut og spørre hvilken vei som den riktige. Vil Supreme Master Ching Hai's metode helbrede oss for sykdom? Hvis ja, hvor lang tid vil det ta? Will Supreme Master Ching Hai's method cure our diseases? If yes, how long will it take? Depends on what kind of disease. Det spørs på sykdommen. But I would suggest that we come to know God because of the love of God, because of wanting to know our true self, not because of physical benefit, even though the meditation does offer many, many different ways of benefit in terms of physical comfort. But this is just a very, very low aim. So I suggest you will enjoy that as a byproduct, as a bonus, instead of a real goal. The real goal is to reach God, and then everything else will come into your life naturally. Ja, men målet med dette her må jo være å nå sitt sanne jeg, sånn at man må ikke bruke denne metoden for å oppnå fysiske fordeler. Men man denne metoden tilbyr faktisk det, gir veldig mange rent konkrete goder. Men la oss heller se på det som en bonus, og ikke det som selve målet. Målet må være å nå Gud. Hva tenker du om islam som et komplett og en komplett religion og en god religion? What do you think of Islam as a complete and good religion? I read the Quran and everything is complete. There's not much difference between Quran and the Christian Bible or the Buddhist Sutra. Jeg har lest Koranen og den komplett. Det veldig liten forskjell mellom Koranen, Bibelen og de buddhistiske sutraene. But any religious Bible are just one part of the teaching. That is a theoretical part. And another practical part, you have to learn it with God alone. Men enhver religions bibel eller hellig bok bare en del av den religionen. Det teorien. Men praksis, kontakten med Gud, må du selv lære i ditt hjerte. And I'll show you how to find God so that he can teach you. Hvordan dere finner Gud så han kan lære dere. Just like the prophet Muhammad, he learned it directly from God. He has to shut the world out and go inside and so he can get the message from God. And that's how he become wise and he can teach other people. If we want to be like him, then we have to do the same. We have to contact God. Og selv profeten Muhammed, han fikk jo kontakt med Gud. Han måtte avsondre seg fra verden, og da oppnådde han den opplysningen. Og hvis vi selv har lyst til å bli som ham, så må vi også selv bli kjent med Gud. Jeg forstår ikke yin og yang helt. Jeg har lest en del om det, men forstår det ikke. Kan du forklare? I don't understand the yin and the yang quite. I've read a lot about it, but I haven't understood it yet. Could you explain, please? Okay. Yin means the negative power or the creative power. Yang means the positive power or the original source. Yin betyr de negative kreftene eller skaperkreftene. Yang betyr de positive kreftene eller den originalkilden. Actually, the supreme power of God is above yin and yang. Og Guds kraft består både av yin og yang. But in order for the universe to exist as the creation or at this planet as we see it, there must be two power merging with each other, the yin and the yang. Yin yang is the Chinese word for positive and negative. Og for at universet skal eksistere, så må vi ha to krefter som virker samtidig til sammen. Og yin og yang, det står for det positive og negative på kinesisk. More simply to explain is just like a feminine
power and masculine power. They have to join together just like a man and wife in order to create something of the third quality. And this is called the yin and the yang. And et annet bilde det feminine og det maskuline. Akkurat som man trenger en mann og en kvinne for å kunne skape den tredje kvaliteten, så trenger man også det positive og det negative. We have to get out of this circle of yin and yang in order to be free. Og vi må komme oss ut av denne yin og yang sirkelen for å bli frie. Because negative or positive, they are just part of the creative power, and we will be running around in this wheel forever if we do not know the Most High. Men og for uansett om de positive eller negativt, så det fortsatt en del av skaperkraften, og vi kommer aldri ut av det før vi kommer til det aller høyeste forståelsesnivået. Du sa vi blir født inn I verden med et slør. Hvorfor? You said we are born into the world with a veil. Why? That's how we can live in this world. Det slik vi kan leve I denne verden. Otherwise, we all run back to heaven in no time. Ellers ville vi ha dratt tilbake til himmelen med en gang. We have chosen to have this veil in front of us so that we can play the roles that are assigned to us in this physical world. And when we finish, we can go home and someone will help us to remove the curtain. Vi har valgt å ha dette sløret da vi kom hit til jorden for å orke å leve her. Og når vi ferdige med det vi skal gjøre her, så kan vi få hjelp til å fjerne sløret når vi skal vende tilbake igjen. It's a long answer, but I make it short. Det selvfølgelig et veldig langt svar, men jeg gjorde det litt kort denne gangen. It started before the creation began. Det startet før skapelsen begynte. It's too long to remember. Det for langt å huske. I do remember, but if I have to explain to you, it takes long time. So I invite you to come and I show you the way and then you can know it yourself. Jeg husker selvfølgelig dette, men det tar lang tid å gjenfortelle, så hvis dere vil vite det, så kom og dere skal få vite det. Du sa også, eller siterte fra Johannes, beklager, her det et kapittel, men det litt vanskelig å lese. Ja, mitt fars, ja, unnskyld, fra Johannes, ja. I min fars hus det mange rom, men Jesus sier videre, jeg veien, sannheten og livet. Hvordan kan du da komme til Gud på andre måter? You also said, or rather you cited from John, in my father's house there are many mansions. But Jesus goes on saying, and I am the way, the truth, and the life. How can you come to God in any other way? Jesus says something else. You have forgotten the tale. Jesus sier noe mer. Du har glemt å ta med det. You cut the last speech into half. Du har kuttet den siste delen I to. He say, I am the light and the way as long as I am in this world. Han sa at jeg lyset og veien så lenge jeg I denne verden. So if he's not in this world, he also will say, I will send comforters to you. Og han, så lenge han ikke I denne verden, så han også sendt folk for å trøste oss. We're lucky if we see some of these comforters. Hvis vi heldige, så får vi se noen av disse trøsterne. Hva må vi gjøre for å ha en kontinuerlig kontakt med vår Gud? What do we have to do to have a continuous contact with our God? I will show you. Det skal jeg vise dere. Når jeg drømmer om en profet flere ganger, hva kan det bety? If I dream about a prophet several times, what can that signify? Oh, you are blessed. Da du velsignet. You are very pure, so the prophet deemed fit to appear to you. Du veldig ren, så profeten finner det godt for godt å vise seg for deg. But there's a long way to go after that.
Men det er en lang vei å gå etter det. Jeg kjenner her og nå på min egen frykt for å møte Gud I mitt indre betyr det at jeg ikke klar for innvielse. I can feel here now my own fear of meeting God in my own inner self. Does that mean I'm not ready to be initiated? Maybe. Kanskje. There's always a struggle between the earthly desire and the desire for home. And you have to be courageous and choose one. And you must know which one is more everlasting. Det alltid en kamp mellom den jordiske, de jordiske ønsker og behov og ønske om å vende hjem. Og man må velge et, og det et vanskelig valg. You should not fear to face God. You should fear to face hell. Men du burde ikke være redd for å komme ansikt til ansikt med Gud, men derimot for å komme ansikt til ansikt med helvete. There are many things we should fear, but never should we fear God. We should love Him because He loves us. Det mye du skal frykte, men ikke Gud. Du skal elske Gud fordi at han elsker oss. Dette noe av det samme meditasjonsmønstret som Melchizedek-metoden? For eksempel koding på Guds uforbeholdende kjærlighet 13:20-33. Is this something similar to the meditational pattern of the Melchizedek method? No. For instance, coding, no? No. Nei, det det ikke. Ja, hva med renselse av tidligere liv? How about cleansing of former lives? That I'll do for you. Det skal jeg gjøre for dere. It's my job. Det min jobb. Hvorfor du syk når du Gud / opplyst? Why must people die? We can live forever. Vi kan leve evig. If we know how. Hvis vi vet hvordan vi skal gjøre det. But I'm afraid you won't like it. Men jeg redd dere ikke vil like det. You won't have any more teeth to chew your food. Dere vil ikke ha noen tenner å tygge maten med. Your hair will all fall out and you become bald. You're not handsome. Alt håret vil falle av og dere vil bli skallet og ikke pene. What for you live longer when the physical vehicle is already deteriorated? It's time to change to a new one. Dying doesn't mean you're finished. Dying is just a changing of new clothes, and it's even better one. Men hvorfor skal man fortsette å leve når den fysiske mediet for dette livet ødelagt? Døden ikke slutten. Døden en overgang til et nytt og bedre tilstand. We only have problem and suffering because we have this physical body. As long as we are free from this shackle, we will be so happy. That's why many people in the near-death experience, they come back here, they don't want to come back. They want to stay in heaven forever. Denne kroppen jo det som gir oss den lidelsen som vi opplever. Det ikke uten grunn at veldig mange som har hatt nær-døden opplevelser kommer tilbake og sier at de gjerne ville blitt igjen, at de ikke vil komme tilbake. Sometimes during our meditation, we visited heaven, talked to Jesus, talked to Buddha, etc. And we don't want to go back to this, excuse me, filthy prison. We feel so tight, so suffocated sometimes when we go back from the meditation. Mange ganger når vi mediterer, så snakker vi med Gud I himmelen og med Jesus og Buddha, og vi føler at vi ikke har lyst til å komme tilbake til, ja, unnskyld at jeg sier det, til dette skittende fengselet. Vi føler at det så vanskelig å puste, det rett og slett motbydelig. That is really freedom. Så det virkelig frihet. I will show you how to die daily, so you have no longer fear of death. Jeg skal vise dere hvordan man dør, slik at dere ikke lenger kommer til å frykte døden. Hvorfor kriger mennesker, og hvorfor noen mennesker voldelige? Why do people have wars, and why are some people violent? It is because of the suppressing atmosphere of this planet. Sometimes it's too much for the soul,
So he cries out in different way, and some of the way is violent ways. Det på grund av den väldigt tryckande eller undertryckande atmosfären på denna planeten som kan bli för mycket för själen, och detta kan vara en möjlig effekt av det. The hatred and sorrow of this planet generated from many human beings will kind of concentrate together in one place, whichever that place has the most density of the same atmosphere. And when it's great enough in power, it breaks out into war and disasters. Hat og sorg som genereres her på denne planeten kan konsentrere seg der hvor for eksempel tettheten av denne typen følelser størst, så vil man da kunne få den typen utslag. And the people who were enveloped in this kind of atmosphere feel very, very far from God, and they're so frustrated, they just lost themselves, and that's how they can cause war. Og mennesker som omgitt av denne atmosfæren opplever seg selv som veldig langt fra Gud, og de veldig frustrert og misfornøyd med seg selv, og det kan føre til krig. But the people who cause war are the people we should feel more sorry for, because the victims will be gone to heaven and have nice reward and love. They're free of the physical bodies. But the one who caused trouble and sorrow, they don't know what awaits them. Men det de som forårsaker krig vi burde synes mest synd på, for de som krigens offre, de kommer, de blir frigjort fra denne kroppen over dette jordiske livet og kommer til himmelen. Og mens de som forårsaker krig, de vet ikke hva som venter dem. Det dem det synd på. Bibelen sier at vi mediterer Guds ord. Spørsmål. Hva forskjellen mellom din meditasjon og den meditasjonen over Guds ord som vi har i Bibelen? The Bible says that we meditate on the word of God. Mm-hmm. Question. What is the difference between your meditation compared to the meditation of the word of God in the Bible? No, that is exactly the method. Det akkurat det som metoden. You will hear the word of God. Du vil høre Guds ord. At the time of initiation. Mens under initieringen, altså innvielsen. Det å vende hjem til Gud og at vi alle søker oss tilbake, vil det si å forlate det fysiske liv. To return home to God and that we all seek back to God, does that mean leaving the physical life? Temporarily. Midlertidig. Some moments of the day. Noen perioder I løpet av dagen. Just like you take a taxi to the city and go back home. Akkurat som å ta en drosje til byen og så dra hjem igjen. Tror du at det bare Jesus som har autoriteten til å redde verden, og at han kommer snart for å rense verden igjen og regjere evig? Do you believe that it is only Jesus that has the authority to save the whole world, and that he will be coming soon to clean the world again and rule forever? I believe that Christ is the only one who saved the world, the Christ power. Jeg tror at Kristus, altså Kristus kraften, det eneste som kan redde verden. That's the only God's power, and it will choose anybody at any generation to impart this power to mankind. Det den eneste gudelige energien og eneste gudelige kraften som finnes, og den vil velge sin generasjon for å gi menneskene denne kraften. That's what it means by the only begotten son of God. Det det som menes med Guds enbårne sønn. The master is not the body. Mesteren ikke kroppen. Siden Gud finnes, det vel også en djevel? Det tilfelle, og kan noen av oss risikere evig helvete? Helvete et fysisk sted? Hvordan sanker djevelen sjeler?
since God exists, I guess there's also a devil. If this is the case, do any of us risk eternal hell? Is hell a physical place? And how does the devil collect souls? Hell exists already on this planet, don't you see? Helvete eksisterer allerede på denne planeten, kan du ikke se det? Perhaps not in your country, but in other countries. Kanskje ikke I deres land, men I andre land. So much suffering, you don't see hell? Det så mye lidelse, og så ser du ikke helvete. Need there be another hell somewhere? Trenger det å være et annet helvete et annet sted? The devil are just another kind of condensed energy of man's habitual low thinking. Djevelen en form kondensert energi basert på menneskets lave tanker. If we think of negative things, if we create hatred, then we also contribute to hell. Hvis vi tenker negative tanker, hvis vi skaper hat, da bidrar vi også til helvete. And all this will come back to us in this lifetime or another lifetime. Then we blame God for let war happen or let disaster happen. Og dette vil komme tilbake til oss enten I dette livet eller senere. Og vi vil måtte ta bære skylden for at vi lot det skje. If we want to avoid hell and war, we must lead a very positive, very conductive life. We must know God. The best way is to know God, and then everything else, we will know what to do. Hvis man skal unngå krig, og hvis du skal unngå helvete, så må du kjenne Gud. There is no such thing as eternal hell. Det finnes ikke noe evig helvete. There is hell nevertheless. Men helvete finnes. Because the soul will want to purify itself when it knows that it has done something wrong. For sjelen vil strebe etter å rense seg selv når den har gjort noe galt. It's a kind of hospital to cure some soul disease. Det et slags sykehus for å kurere en sjelesykdom. But even then, you don't have to go there. Men selv I det tilfellet så trenger du ikke dra dit. I show you heaven. Even hell exists, it doesn't concern you. Jeg skal vise deg himmelen, og selv om helvete eksisterer, så har det ikke noe med deg å gjøre. Hvorfor det så viktig å være vegetarianer? Why is it so important to be vegetarian? Because you are a living God. Fordi du den levende Gud. And God don't walk around with blood dripping from his mouth. Og Gud går ikke rundt med blod drippende fra sin munn. If you want to represent God and know yourself as a complete child of God, then it is the right way to do. It is stated in the Bible also and in Buddhist sutra, in many other religions. You ask me, I have to tell you the truth. Hvis du skal gå rundt og representere Gud, så kan du ikke ha blod drippende ut av munnen. Og da, det står både I Bibelen, og det står I buddhistiske sutraer og I andre religiøse skrifter. Jeg beklager hvis jeg har fornærmet deg, men det faktisk sånn det. Vegetarianism in religion. The Baha'i Faith. Regarding the eating of animal flesh and abstinence therefrom, know thou of a certainty that, in the beginning of creation, God determined the food of every living being, and to eat contrary to that determination is not approved. Selections from the Baha'i Writings of Some Aspects of Health and Healing. Buddhism. All meats eaten by living beings are of their own relatives. Lankavatara Sutra. Gao Dai. The most important thing is to stop killing, because animals also have souls and understand like humans. If we kill and eat them, then we owe them a blood debt. Teachings of the Saints. Christianity. Meats for the belly and the belly for meats, but God shall destroy both it and them. Holy Bible. And while the flesh was yet between their teeth, ere it was chewed,
the wrath of the Lord was kindled against the people, and the Lord smote the people with a very great plague. Holy Bible. Confucianism. All men have a mind which cannot bear to see the sufferings of others. The superior man, having seen the animals alive, cannot bear to see them die. Having heard their dying cries, he cannot bear to eat their flesh. Mencius. Essenes. I am come to end the sacrifices and feasts of blood, and if ye cease not offering and eating of flesh and blood, the wrath of God shall not cease from you. Gospel of the Holy Twelve. Hinduism. Since you cannot bring killed animals back to life, you are responsible for killing them. Therefore, you are going to hell. There is no way for your deliverance. Adilila. He who desires to augment his own flesh by eating the flesh of other creatures lives in misery in whatever species he may take his birth. Mahabharata Anu. Islam. Allah will not give mercy to anyone except those who give mercy to other creatures. Hadith. Do not allow your stomachs to become graveyards of animals. Hadith. Jainism. A true monk should not accept such food and drink as has been especially prepared for him involving the slaughter of living beings. Sutra Kritanga. Judaism. And whatsoever man there be of the house of Israel, or of the strangers that sojourn among you, that eateth any manner of blood, I will even set my face against that soul that eateth blood, and will cut him off from among his people. Holy Bible. Blood meaning flesh. Sikhism. Those mortals who consume marijuana, flesh and wine, no matter what pilgrimages, fasts and rituals they follow, they will all go to hell. Guru Granth Sahib. Taoism. Do not go into the mountain to catch birds and nets, nor to the water to poison fishes and minnows. Do not butcher the ox that plows your field. Tract of the Quiet Way. Tibetan Buddhism. The offering to the deities of meat obtained by killing animate beings is like offering a mother the flesh of her own child, and this is a grievous failure, the supreme path of discipleship. Zoroastrianism. Those plants I, Ahura Mazda, or God, rain down upon the earth to bring food to the faithful and fodder to the beneficent cow. Avesta. Many masters has come to our planet and told the truth and risking their lives. Mange mestre har kommet til jorda og fortalt sannheten og risikert sine liv. I repeat the same thing. Jeg gjentar det samme. Thank you. It has been a very joyful occasion. Det har vært en veldig gledelig anledning. To be with you. So may God bless you in whatever way you choose to walk your life. And when your time comes, we will see each other in the same place. Så måtte Gud velsigne dere for det livet som dere velger å gå, og når tiden inne, så ses vi på det samme stedet. You are God, you know what way you want to walk. It's okay. Dere Gud, dere vet hvordan dere vil gå. Det okay. I only take those who are ready to go home. The other people, you decide what to do with your life. Jeg tar bare med meg de som klare for å gå, og dere andre får leve det livet som dere velger. Og hvis jeg har fornærmet dere, så ber jeg om unnskyldning for det. Thank you and good night. Fred være med dere. Jeg kommer tilbake for initieringen. Tusen takk. God natt.
Dette avslutter vår presentasjon av et liv i enhet med Gud i Words of Wisdom. Og nå, vennligst bli værende på Supreme Master Television for Music and Poetry, som kommer rett etter Noteworthy News. Vi ønsker deg mange velsignelser for resten av året. This concludes our presentation of a life in unity with God on Words of Wisdom. And now, please stay tuned to Supreme Master Television for Music and Poetry, coming up next right after Noteworthy News. We wish you many blessings throughout the year.